Og jeg studerer kristendom nå på lærerhøyskolen i Sogndal. Nei, ikke ta den historikken hva du gjør, men fortell hva du mener om det. Jeg mener det at det viktigste for oss kristne, ifølge Kristus, er å ikke dømme andre. Du kan ta Jesus, hva han sa til fariseerne, han viste strenghet imot de som dømte. Mener du at, vent nå her, Otten, ja. Mener du at aksjonsformene er greie eller ikke greie? Nei, jeg mener at Knudsen går på tvers av det kristne budskapet da. Han burde heller markert motstand imot handlingen i stedet for å dømme folk da. Først og fremst dømmer jeg ingenting. Det holder frem at det er små barn som blir drept. Jeg spør hvor ligger skylden? Hva er galt med det norske samfunn? Siden 15 000 mødre hvert år må be helsevesenet ta liv av barna deres. Det er det jeg spør om. Ja, men vi må heller markere motstand imot handlingen i stedet for å gå på folk, altså. Fordi ja, mot handlingen, nettopp. Du er med på å ødelegge den kristne grunnholdningen i det norske samfunnet. Du er med på å ødelegge for det som du skal representere. Det må være noe gærent. I stedet for å drive, så sier det sånn, å drive reklame for kristendom. Ja, men hør nå her, det må være noe galt med kristendommen i det norske folk, siden kristendommen ikke klarer å hindre sånne forferdelige ting å skje. Kan ikke det være noe galt med dere også da, Knutsen? Selvfølgelig er det mye galt med oss, men vi er i hvert fall levende mennesker som reagerer på en brutalitet, på et åpenlyse drap. Ja, men skal du reagere med dem og dømme da, i stedet for å holde av vise den universale kjærligheten som fortsatte hovedbudskapet? Marit Nybakk, nå må du legge deg frem mot mikrofonen. Ja, det er ikke opplagt at dere sier til norske kvinner at de er mordere. Det er jo det du sitter og sier her gjentatte ganger. Og det er jo nettopp denne fordømmende holdningen til andre mennesker fra slike som deg og meg som er ressurssterke. Som folk reagerer på. Vi har ingen rett til å dømme andre. Det vi derimot kan gjøre og bør gjøre, det er jo å forsøke å forhindre at vi får uønskede graviditeter hos unge kvinner. Og jeg vet ikke om Børre Knudsen er opptatt av de ungene som blir født, men jeg kan forsikre deg om at jeg her i byen har sett alt for mange tilfeller av vanskjøttede barn, uønskede barn, som vi virkelig... Ja, du dreper dem ikke av den grunn? Nei, det gjør vi ikke, men da bør vi altså... om vi kan få stoppet en uønsket graviditet hos unge jenter, og det kan vi gjøre på flere måter. Det kan vi, men nå, ja. Nei, nå skal vi ta en brandbu nå. Hallo, hvem har vi med fra brandbu? Det er Tore Brennli. God dag, du. God dag. Kom igjen. Dette er den oppførselen til disse pressen, det er jo, så det vekker en avsky ut av en annen verden. De sier det er brutalt med barnedrap, men jeg synes det er brutalt å storme inn på en fødeavdeling og kanskje mange som har psykiske problemer fra før, der går faktisk an å bli gravid med prevensjon. Og hva da? Ja, hva da? Det er et barn like fullt. Ja. Hvordan er du blitt til? Det vet du ikke. Hvordan jeg har blitt til, vet du. Vi bare er der. Ja. Og når vi er der, så er vi mennesker, og ingen har lov til å drepe oss og si at det her er for du lov til å være. Men det er så mange andre måter som ikke kommer fram av problemer etter et barn har født. Det sier så pent at den får hjelp i store og breie, men etter... Men hvorfor da, Brennli, vekker det avsky når de knuser en krukke med ketchup og smadrer noen dukker og sånn? Jo, det er måten å gjøre det på. Jeg finner ikke ord for det. Den kan heller bruke tida til de stakkars ungene som allerede er født, som ringer sosttelefoner og som vil ha hjelp. Ja, men tenk for eksempel når NRK tok en tur på Aker sykehus og fikk se det som lå i bøttene etter en vanlig abortdag der. Ville det vært forferdelig NRK? Nei, nå må jeg gjerne få sagt noe. Altså, på Aker sykehus eller andre gynekologiske avdelinger så er ikke virkeligheten slik du beskriver. Og jeg synes at det vitner om en veldig stor grad av, jeg hadde nær sagt, forvært. Jeg synes at du som stortingsmann burde få land og få være til stede ved en abortoperasjon for å se selv hva dette er. Om det er et lite menneske som blir drept eller ikke. Pervers, sa du, Marit Nybakk. Holder du fast på det? Jeg holder fast på det. Vet du hva som foregår? Jeg vet hva som foregår, og jeg har vært blant dem som har flere ganger mistet mitt utsatte barn. Ja. Altså, det er naturlig årsak som måtte strafe ut etterpå, slik at jeg har ligget til siden av disse jentene som også har tatt selvbestemt abort. Og selvbestemt abort er to vidt forskjellige ting, eller abort er to vidt forskjellige ting, når det foretas i tredje eller fjerde uke, og når det foretas i tolvte uke. I tolvte uke, I tolvte uke er det allerede lite barn. Jeg har en liten modell i lommen som viser det. Jeg er enig med deg, men det er det ikke i tredje uke. Vi skal ta en gressvik også, halloen. Jo. Ja, kom igjen. Jeg er bedre å si at jeg synes jeg presser en oppføresekt. Ikke det jeg presser i hele tatt. Hvem er du? Jeg heter Berit Gjetland. Berit Gjetland. Ja. Hvorfor mener du de ikke oppfører seg slik de skal? Nei, for altså de metoderne som de bruker,
når det gjelder abortsaken, det jeg hører ikke hjemme, hverken i den kristne kirken eller noen plasser. Hva slags metode bruker abortlegene da? Nei, abortlegene bruker en skikkelig metode. Til å drepe barn? Nei da, de dreper ikke barn. Men har ikke det, Berit Hjertland, viser at dette mediesamfunnet her, at en må gjøre noe utradisjonelt for å nå frem? Ja, men ikke på den måten som de driver, for det er grotesk det de driver med. Vet du hva vi burde gjøre? Vi burde ta kubein og bryte oss inn på avdelingen og komme maskinpistoler og sånt til legene. Ja, det er for barn. Men ja, det har gjør... sikkert dere gått med på. Det, nei, det er ikke gått med på. Snakker du, mener du litt i fullt alvor? Ja, for vi sier at dette er maskinpistoler. Maskinpistoler, hørte jeg riktig nå? Ja, hvis dette virkelig er drap, så burde man egentlig kunne gjøre det, men vi gjør ikke det, for vi vet hva vold skaper i samfunnet. Derfor forsøker vi med ikke-voldelige midler å få frem den fryktelige sannheten at det drepes 15-16 000 barn hvert år i dette landet. Ja, det har du nå sagt. Men hørte jeg, du sa altså maskinpistoler. Ja, jeg sier dette det. Dette sier du bare for å få radioen til å gå høyere rundt om i ditt husen hjem. Hør her, hvis du visste at disse barn ble drept av noen banditter i ditt hus, hva slags midler ville du bruke da? Ja, men det vel to forskjellige ting da vel? Det ikke det, ikke ut av vår overvisning. Jo, det to forskjellige ting. At et lite barn blir drept er ikke noe annet når det skjer innen maten enn utenpå. Marit Nybakk, nærmere mikrofonen. Ja, Børre Knudsen, hva gjør du med alle barna som dør i Bosnia? Hva gjør du med de jentene som blir brukt som gatejenter på Filippinene? Ja, hva gjør du med dem da? Vellykket stortingsmann, hva gjør du med dem? Jeg har jobbet med internasjonalt solidaritetsarbeid fra jeg var 15 år. Ja. Jeg har vært i det sørlige Afrika, jeg har jobbet med Latinamerika. Ja. Men jeg har tatt meg av levende små barn som trenger en bedre fremtid. Ja, og hva vet du om hva jeg har gjort som prest i mine kjønner? Jeg har i hvert fall ikke hørt deg si noe om den typen problemstillingen. Og jeg vil gjerne spørre deg, bruker du like mye engasjement for barn som har født og som lider og har det vondt? Jeg har fått et annet barn opp i hendene, dette lille barnet her som har blitt min ball, kan du si. Og den har jeg fått, og den har måttet ta fullt og helt, og det er bedre at jeg har gjort. Hvor mye tid tror du Børre Knudsen egentlig har til noe annet enn å kjempe for disse barna? Han har satt hele sin borgerlige system på det. Og det min vei, hvis vi skal fortelle om våre store gjerninger. Men jeg tror faktisk det, at de aksjonsformene som du bruker, de slår motsatt vei. Du får ikke bort med aborter i Norge og satt med antall aborter. I forstånd gjør ikke det. Å holde på med denne situasjonen. Men jeg får det til å snakke, jeg får det til å bli ansvarlige. Og det har ikke vært før. Jo, dere snakker om telefon før dere. Men Børre Knudsen, du hører nå telefon på telefon. Dere snakker om telefon. Børre Knudsen, du hører nå telefon på telefon, sier bare avsky. Jeg har møtt masser av hundrevis av mennesker som viser avsky. Og de viser også avsky på barnet, og det er derfor barnet dør. Det er fordi at barnet ikke har noen masse bak seg. Fordi de ikke har noen testgruppe bak seg, derfor må dette barnet dø. Og det sa de lyves bort av samfunnet. Ja, og derfor så må du altså knuse noe krukke med ketchup. Ja, for på den måten er barnet nærværende. Jeg står frem på barnet. Og så er det så gæren som å si at du vil ut med maskinpistol i forføravdelingen. Jeg sier at hvis det virkelig er drap, så kunne jeg brukt mye, mye sterkere enn midler. Når vi ikke gjør det, så er det fordi vi ønsker å være ikke-voldelige. For vi vet at vold avler vold. Men når det gjelder å drepe barn, så spørs det, ja. Og hjelpe barn, og berge barn. Du husker hva som skjedde i det gisseldramaet i Frankrike. Børre Knudsen, har du vært inne og sett på FN-befinnet? Jeg har ikke sett på FN-befinnet. I en klinikk? Nei, nettopp. Hvis jeg hadde vært der, så hadde jeg grepet inn. Du er teoretiker, mann. Nei, det er ikke det. Men hadde jeg vært der, så hadde jeg grepet inn. Jeg slipper ikke til der. Jeg slipper ikke til. De fleste steder slipper ikke jeg til i dag, det vet dere godt. Jeg slipper ikke til der. Men jeg vet hva en abortingrep er, for jeg har satt meg grunnig inn i det. Det er jo forståelig at ikke du slipper til der, for da hadde det blitt kaos. Jeg vet hvordan et sånt barn er, og jeg vet at dette barnet blir drept. Nå er det veldig mange som ringer inn på 071 20 0 32, og takk til deg, Berit Hjertland, og vi skal til Oslo nå. Hallo. Hallo, ja? Ja, det er. Det var Ove Eike som ringer på Oslo, ja. Ove? Eike. Ja, god dag, du. God dag, ja. Kom igjen. Jeg mener det at de metodene som skjer på abortklinikkene er mye sterkere enn de metodene som Børre og hans kollega har tatt i bruk. Kan du spesifisere det? Jeg vil stille et spørsmål til deg, Marit Nybakk. Ja. Når starter livet? Ja, da vil jeg kanskje stille et spørsmål tilbake. Først vil jeg ha svar på det spørsmålet. Ja, fordi at jeg... For meg er det faktisk viktig å skille mellom et abortinngrep som foregår i annen og tredje uke, og et abortinngrep som starter senere. Når jeg sier det, så er det også fordi at jeg hadde det privilegiet å bli fulgt med ultralyd ved de to svangerskapene som jeg greide å få fram. Og jeg vet utmerket godt hvordan fosterne ser ut. En helt annen sak er at naturen selv veldig ofte støter ut foster som det er noe galt med innen åttende uke, og det skjedde antagelig med meg. Ja. Ok, men vent nå. Nei, svar nå på... Jeg har ikke fått noe svar på det spørsmålet. Når starter livet, tror jeg.
Ja, jeg synes det et vanskelig spørsmål å svare på. Ja, jeg forstår den. Og jeg har også lyst til å si at... Nei, men Marit Nybakk, vent litt nå. Starter det ved unnfangelsen? Ja, det kan godt hende at liv starter med unnfangelsen, men i så fall er det utrolig mange ting i det norske samfunnet og i andre samfunn som vi kan stille spørsmål selv. Fordi at dersom en kvinne bruker spiral, så vidt jeg vet, så blir det fruktet seg egget som støtter. Det er jo langt fordrag et spørsmål som nå starter livet, sant? Men dette er jo et spørsmål som er veldig vanskelig å svare på. Er vi der igjen? Oh, ja. Ja, den telefonen forsvant. Det var et eller annet som skjedde. Nei, han er der. Ja. Vi skal ta inn en ny telefon. Harstad, hallo. Hallo, ja. Ja, hvem har vi med nå? Håvard Hansen fra Sandstrandet i Harstad. Ja, kom igjen, Hansen. Så det som jeg reagerer på, det er jo de måtene de går frem på. Det er egentlig helt forkastet. De tre karrene der, de skulle absolutt ha vært bura inne, og de trenger mye psykologisk hjelp. De trenger psykologisk hjelp. Ja, det er helt bort i større vegger at sånne karer får lov å gå fri. Og det var et kvinnfolk som snakket tidligere i programmet om at de skulle settes på en øde øy. Det er bare å komme nordover hit med dem. Vi har masse øde øyer her. Jeg bor nordover, så det er ikke møte sikkert. De må jo heller gå og ta lovverket fatt. Og ikke gå på mennesker som... Kanskje helt uforskyldte kommer opp i dette. Men Håvard Hansen, barna er derfor kommet uforskyldt opp i det, den er helt sikkert. Håvard Hansen, den forrige innringen som dessverre falt ut, han sa at det som skjer på abortklinikken er verre enn det Børre Knudsen og hun gjør. Det er det så overhovedet ikke. Det må ingen komme og fortelle. Det skjer under kontrollerte og regulerte forhold, og renslige og fine forhold. Det, og alle sammen blir tatt vare på. Det er samme tiden også. Du synes... Hygienisk avlysning kan du få. Børre Knudsen, ville du aksjonere mot leger som driver ulovlig i land hvor man ikke har en abortlov som gjør at du kan ta abort? Ja, fordi at det jeg aksjonerer mot er ikke egentlig noen lovgivning engang, men det er en realitet at disse barna blir drept, og jeg forsøker å få dette frem som et skrik for barnas skyld, og da må det være blodig forferdelig. Og at man blir psykisk pasient av dette her, det vil ikke være så rart. Hvis det virkelig ikke oppfordrer hva som skjer, så vil vi få psykisk problemer alle sammen. Neida, det vil ikke. Bør ikke en prøve å veie sine ord litt mer på gullvekt her, Børre Knudsen? Ja, men er dette programmet en gullvekt? Nei, det har det aldri vært. Men jeg sier det sier likevel utad her nå, så kan det være mennesker som er i en vanskelig situasjon, og som får psykiske problemer nettopp av å høre sånne ting. Hvorfor er de det? Det er rett og slett fordi samfunnet lyver bort at når de er gravid, så går de med et lite barn. Og derfor kan samfunnet behandle dem akkurat som de vil, egentlig, fordi det er bare en kvinne som eventuelt ønsker et barn, og er en stor egoist hvis de gjør det. Nei, men, og det dreper det. Da bør Knudsen også gå imot bruk av spiral. Der blir jo egget befruktet før at det blir... Så det er jo også en form for abort. Det har Børre Knudsen. Da har han jo ennå ikke stått frem og sagt. Jo, da Børre Knudsen har jo gått imot det mange ganger, men Børre Knudsen er bare interessant hver gang han knuser en krok, eller kommer med noen små babydukker. Ja, for det er jo helt motbydelig. Det er jo ikke rart at du blir interessant på den måten. Og jeg mener jo også at pressa og media bør jo heller la de være de der karrene. Ja, og ikke bry seg om det. Vi er glad. Du også la være å ringe inn, Håvard Hansen. Men det har jo du altså gjort nå, det skal jeg si. Det er mange som gjør. Nå skal vi si takk til deg, Fredrik. Ja, hallo? Ja, hvem har vi med fra Fredrikstad? Du har Olaug Hansen. Olaug Hansen, ja. Ja. Bra. Og får jeg lov å spørre Børre Knudsen om en ting? Ja. Jeg er imot hans fremgangsmåte. Ja. Men Børre Knudsen, er du gift? Ja, jeg har fem barn. Og du har fem barn? Ikke et av dem er planlagt. Nei, ikke noen er planlagt, nei. Men en annen ting er å spørre også om hvor gammel er det minste barnet ditt? Ja, men vær så snill, Olaug Hansen, kom nå til saken, og det saken gjelder. Ja, er at jeg er særlig imot det han gjør. Og hvis altså, han har et barn på 5-6 år, så skal ingen fortelle meg at han har levd i sølibat de 5-6 årene der. Men det er sølibat, det er slett ikke. Nei, og det står også i Bibelen som du følger, skal følge, at det er bedre at seden går i hores buken etter fallet til jorda. Hva gjør du av din? Du, ja. Hvis vi snakker sånn, så er det klart at da går vi under dyna. Jeg tror vi skal snakke så veldig mye sånn. Nei, nå kom du. Det var traf der på spiken før. Et barn det lever fra seden kommer inn i damaren, altså. En annen ting får jeg lov å spørre om en ting til, Børre Knudsen. Ja. Min far, han reiste ut 18. mai 1940. Mm. Da var den eldste broren min som var hjemme, han var i underkant av 14 år. Ja. Den yngste var 7 år, ja. Underkant av 7 år. Og vi var fem barn hjemme. Min mor var gravid og fikk hjelp. Hvem tror du hadde hjulpet henne hvis hun hadde født barnet?
Jeg tror det barnet kunne ha blitt et stor velsignelse. Du vet ikke det. Du vet ikke det. Du tuller. Vi hadde nok med oss å slappe mat til 5 stykker den gangen. Du vet ikke det. Nei, du tuller. Du vet ikke hva du snakker om i det hele fattige, altså. Jeg tror jeg vet det. Så den måten dere går frem, den helt forkastelig. Olav Hansen, takk skal du ha. Oslo med nå. Hallo. Hallo. Ja, hvem har vi med? Ines Sæter. Det var? Ines Sæter. Ines Sæter, ja. Kom igjen. Kort og godt, hva mener du om aksjonsformene? Og hva jeg mener om Børre Knudsen og de andre pressene, jeg mener dem alldeles forferdelige. Mm. Grusomme dem. Og at de snakker om drap og mord og sånt. Og det en ting jeg vil spørre Børre Knudsen om. Hva gjør han med de eventuelt 15 000 barna han snakker om, om de blir født? Hjelper han disse mødrene? Om de blir født, så vil vi stå sammen om å ta oss av dem. Ja, hva gjør Børre Knudsen da? Tar du det av en hjem til deg selv, eller? Hvis jeg skulle tatt en hjem til meg selv, så måtte jeg selvfølgelig gjøre drastiske ting for oss, for å bygge en hel liten landsbygd. Hver by måtte jeg bygge for dem. Men hva gjør du for dem? Gjør du noe for en av dem, for eksempel? Ja. Hva gjør du da? Jeg forsøker å være medmenneske så godt jeg kan. Ja, og du tar det av dem og hjelper dem. Og det aller viktigste når det er en som er gravid, det er at hun skjønner at hun har sitt fulle menneskeverd selv om hun er gravid, og at hun er ikke noe problem for oss. Men det er jo barna som skal leve videre. Det er barna som skal leve videre. Når barna er født, så er de med på å hjelpe oss, for et barn gir oss styrke. Så skal du bare kastes ut på gata, eller i hjemme? Nei, jeg skal i hvert fall ikke kaste søppelbøtta, og det blir ikke kastet rett ut på gata, ja, hvis vi satser på livet. Men sånn det er bortsamfunn, som sier at lille barn i maven like godt kan kastes. Det blir sånn gatebarnsamfunn. Ja, dere er helt syke. Det skulle vært en norsk lov som skulle sperre dere inne et sted. Ja, kjenter på en jøde øy med eventuelle barn og... Det er ikke sperret inn, og tar alvorlig. Selv, da. Ja, dere blir jo sperret inn i går en stund. Det er vel ingen som det i prinsippet eller ønsker abort. Nei, det er ikke det. Som egentlig ønsker abort. Nei. Nei. Det er ikke noen som ønsker selvmord heller, men de gjør det fordi men de er fra fortvilet. Men dere snakker om mord og drap, det er det verste som kan sies. Dere gjør jo tingene verre for disse kvinner enn det egentlig er. Når legen går inn og sier at jeg tar meg bort, så dreper legen. Men det er legen som dreper, det er de som er morderne. Dankes, og politikerne, som har laget disse lovene åpne for dette her. Hvorfor bruker dere det samme voldsomme ord, da? Og med kvinner offer, for hun blir egentlig bedratt, hun. Propagandaen har lurt henne. Men Ines Sæter, vi har... Ja, men jeg har ikke fått svar på hva de gjør for disse barna. Tar du det av dem, noen av dem? Jeg har ikke fått 15 000 inn på fanget enda. Nei, men om du ikke tar alle 15 000, kan du ikke ta en, da? Jeg har fått ett og annet barn inn på fanget. Jeg er med mens ditt nærmiljø, jeg også. Vet ikke hva dere snakker om? Jeg skal ikke fortelle om mitt nærmiljø. Og han der Ludvig Nissen, hva gjør han med alle barna sine, da? Det blir vel barna det han har, også? Han er gift, han vet. Han ikke er til stede der i dag. Nei, dere får bare drive på og herje. Det burde vært en lov som hadde tatt dere i hvert fall. Ja, vi må herje mye mer hvis vi skal få folk til å skjønne at dette er bra. Nei, det skal vi slett ikke gjøre. Nå kan vi slutte med alt skatt, og nå ser dere alle som er imot dere. Ja, vi får folk til å snakke om det, for det er viktig. Børre Knudsen, når du angriper politikerne og lovverket, altså abortloven... Det er jo de angrepet, vet du. Ja, men tror du, og jeg har spurt om dette før, men du svarer ikke på det, tror du at om vi hadde en veldig restriktiv abortlov, at det ville hindre aborter? Hva skal vi gjøre? At vi lever i et samfunn, jeg vet ikke. Vi lever i et samfunn hvor folk kan reise til private klinikker i utlandet og ta abort, hvor du har, i gamle dager hadde vi strykkepinaborter som ødela både kvinner og ungene. Dette er ikke noe som vi kvinner vil tilbake til. Dette er nedverdigende for kvinner. Og jeg kan ikke si at det finnes noe alternativ. Jeg er til at du har selvbestemt abort, men det betyr ikke at du ikke skal prøve å få aborttallene ned. Men Marit Nyhavn, nå kommer et spørsmål her, for har ikke vi ytringsfrihet her i landet? Jo, bevare meg vel, og jeg, for all del, Børre Knudsen og Ludvig Nessa må jo holde på sånn som du vil, men jeg liker ikke deres metoder. Men de har veldig fordel. Og jeg tror at vi i stedet for å vinne gehør for at vi må få færre aborter i Norge, så støter de folk fra seg, og det er det jeg synes vi hører. Nå skal vi ta en Sandefjord, hvertfall. Hallo, hvem har vi med derifra? Eva Eng Larsen. Eva Eng Larsen, god dag. God dag. Kom igjen. Jeg måtte litt om det siste du sa, om vi har ytringsfrihet her i landet. Ja. Og vi hører reaksjonene mot hva Børre Knudsen og hans kollegaer og meningsfeller gjør, så skulle man tro at han ikke hadde det. Mm. For jeg har kanskje ikke den aller største sympati for akkurat de virkemidlene de velger, men at noe må gjøres, og at noen går inn og tar de riskene og det medfører. Å protestere mot dette her, det synes jeg er flott. Du synes det er flott og modig gjort du, altså? Ja, det synes jeg. Det som skjedde på domkirketrappa på Hamar i går, da? Der kan man også kanskje stille et visst spørsmål om virkemidlene, men at vi får en biskop som synes det er ok å
ta livet av barn, selv om de ikke har... Ja, du, nå skal du passe ordene dine, for hun ikke med I dette programmet. Så... Nei, nei, ok, nei. Greit nok. Men du kan si det som skjedde var derfor du gjorde det, var det ikke det? Jo, ja. Det var det. Nå skal, nå vi jenta, Rosemarie Køhn, ikke med I dette programmet, og påstander om hennes vent, og Børeknutten, påstander om hennes syn I denne saken, det må stå for din regning, så da vi ferdig med den. Jeg kjenner Rosemarie Køhn. Men Eva, vent, jeg dreper barn. Men litt grann, Børeknutten, Eva Englarsen til deg. Du synes altså at det var ålreit å gjøre dette her på domkirketrappa før kongen og dronningen kom? Ja, som sagt, jeg kan kanskje ønske at jeg hadde brukt litt andre virkemidler. Men at de benytter anledningen til å få disse tingene fram I lyset igjen, ja. Kan jeg få spørre deg nå, hvordan tror du, eller hva mener du vi skal gjøre for å få aborttallene ned, særlig hos unge jenter? Det kan vel kanskje være flere ting som kan gjøres, men at de blir tilbudt bedre hjelp. Men det mener jeg. Det vi enige om. Det vi enige om. Absolutt. Det tror jeg kunne ha vært noe. Ja da. Og også med et kan du si, da, I den bedre hjelpen, at det har vært bedre system for de som ikke kan under noen omstendigheter klare å ta seg av sitt eget barn. Ja. Så viser jo adopsjonslistene her I landet at det veldig mange som gjerne vil ta seg av det barnet. Ja. Men samtidig har vi veldig mange barnehjems, barnevernsbarn og barn som har søskenforeldre. Ja, men ikke nettopp det da en del av det som burde være det hjelpeapparatet? Jo. Og det har blitt klart til sykket I de senere år, faktisk. Det var en rasen ketchup og små dukker, det året, altså. Altså, som sagt, jeg stiller litt spørsmål med virkemidlene, men at noe drastisk må gjøres for å få denne debatten opp igjen, det tror jeg. Da skal vi hoppe fra deg til Rogaland et sted. Hallo. Hallo, ja. Ja. Oddny Svardal. Oddny Svardal, ja. Vi på Varhaug nå. Ja. Jeg var psykiatrisk pasient. På grunn av forskjellige ting, men også at jeg hadde en abort I 70. Og nå var det, jeg med I mental helse, og den høye beskytter dronning Sonja. Og nå kommer vi til aksjonsformene til abortpressen. Ja, den, for virkeligheten bare mye verre. For de blir jo revne I små beder. Så du, vent litt nå. Du skjønner Børre Knudsen og Lille Knessa. Ja, ja, det. Og du synes også at det akseptabelt at de bruker ketchup og dukker, ja. Og at dette skjer på domkirkegrafa? Ja, de kunne brukt blod. Kan jeg spørre deg, hvilket grunnlag du sier at de blir revet I småbiter? Ja, men det noe du har fått vite etterpå sett på film, eller hva det? Ja, men det jo sånn som virkeligheten Ja, det kommer jo helt an på når et abortingrepp foretas. Hvis det foretas I 3. eller 4. Uke, så det jo stort sett ikke noe annet enn... Ja, men hvis ikke de får fosteret med seg med en gang... Så blir det revet sånn. De bruker jo en sugekopp til å dra det ut. Ja, men, der, ja. Ja, men der det, før de tar denne aborten, de bør ikke være det første som legen tilbyr en unge jente, eller samme hvem det som kommer. Men det vi enige om. Ja, men det var I 1970 du tok abort. Ja, du, vent litt. Ja, nei, jeg hadde spontan abort. Så det var, og det, jeg ser det før meg I toalett og sånn som det var. Hvis en unge jente skal ta abort, det kan være det eneste barnet hun får. Altså, det noen som snakker med henne før hun tar abort. Oddny Svardal, du gir altså din full honnør og støtte til de tre aksjonerende abortpressene. Ja, det gjør jeg. Så. Det mange ting som fine. Blir du overrasket nå, Børre Knudsen, at du får denne støtten her? Nei, jeg blir ikke overrasket, for jeg vet at det mange som tenker sånn. Heldigvis det det, og det noe av det som gir oss styrke til å holde på. Bak Ludvig og meg så står det mange kvinner som har tatt abort, og som vet hva dette og sier at dette forferdelig. Da skal vi si takk til deg, og så skal vi høre om Børre Knudsen får støtte også fra Oddnes. Hallo, hvem har vi med dere fra? Hallo, da har jeg vært hjemme som henger. God dag, du. God dag. Ja. Jeg har gjerne stert imot Børre Knudsen, jeg i hvert fall. Du det? Ja. Hvorfor det? Jo, det ikke noen normalt mennesker som oppfører seg på denne måten der. Og nå vil jeg spørre, og det står I Bibelen, hvem det som skal dømme? Det en Børre Knudsen, eller det Gud? Nei, det Gud som skal dømme. Ja, da skulle du holde deg langt unna, ikke dømme kvinnefolk. Min plikt som prest å advare folk mot å gjøre det som Din du dømmer. Din plikt som prest fortsatt å trøste og hjelpe. Ja, men også å hjelpe folk og advare folk mot å gjøre ting som de kommer til å angre på. Ja, men kjære venner, du kan ikke hjelpe folk på at det for du bærer strøs alt I åpne sår. Jeg gjør ikke bare jo, det. Jo, da gjør du. Jeg med på å løfte frem et lite offer og vise hva abort egentlig for noe. Det må vi vite hvis vi skal omvende oss. Det så mange som har det vondt ellers at du kunne heller beskjed
trøst i greiene da? Jo, men trøst kan vi bare få når vi skjønner hva vi har skyld med, hva som er galt. Hvor er det trøst på en prest som opphører seg slik? Du, hvem tror det som kommer til oss og sier at vi har skyld på et abortingrett? Det jo selvfølgelig kvinner som skjønner at vi tar henne på alvor. De kommer ikke til de andre som sier at det er galt. Tror du, Knudsen, at det er noen kvinner som går ut og inn på et sykehus og får utført den ene aborten etter den andre? Ja, du tror ikke. Du vet ikke hvordan belastning dette er du. Hør, jeg tror ikke det er lettere for kvinner. Jeg sier det med et forferdelig valg. Og hva er det som er galt slik at hun føler seg tvunget til sånt valg? Det er fordi samfunnet har løyet bort barn i maven hennes. Dette der er et frivillig valg da, her i Norge. Det er ikke frivillig valg når vi har en sånn situasjon som vi har. Og barnet er løyet bort. Det er ikke noe frivillig valg. Hvem kvinne er det du har gjort som har gjennomført et svangerskap som har vært utsatt for spott og spe? Ja, jeg vet om kvinner som har huset på spott og spør. Ja, hvilken er det du har hjertet da? For å bære igjennom. Jeg kan ikke gi deg navn for det, men jeg er prest, og jeg har hjulpet veldig mange kvinner som har båret barn til å bære dem frem. Og jeg synes det at hvis du tenker normalt å oppføre seg slik som du gjorde i går, selv om jeg vil visse viksel, det er å gå litt for langt. Nei, når det gjelder å bære barn, så gjør vi hva som helst nesten. Og prøve å hjelpe, hvis du kunne finne på noe annet. Jeg håper jeg kan finne på andre ting som kan være enda mer riktningsfulle. Ja, men ikke slik som de går frem nå. For å få frem barnet og hva som skjer. Hvorfor setter ikke dere søkelyset på de mannfolkene som har satt barn for disse jentene? Hvorfor kan ikke de stille seg ansvar? Både når det gjelder prevensjon og andre ting. Vi setter søkelyset først og fremst på barnet, og det er en forferdelig måte å løse samfunnsproblemet på ved å drepe. Det er det vi setter lyset på. Og det er det vi gjør for nettopp for å sette oss et alvorlig lys på det, og gjøre en kvinne gravid og så svikte henne, for det er å drepe. Hvorfor er det bare mannfolk stort sett som kjører slike kampanjer? Det vet jeg ikke, men det er mulig, at vi har spesielt dårlig samvittighet for det vi hittil har gjort. Og sånn som vi hittil har oppført oss. Kontroll med kvinner, da? Hvis du spør på motiver, så er vi unge alle sammen. Det kan godt være at i norsk linje så finner vi noe sånt. Men hvorfor skal jeg svare på det? Mener du det, Marit Nyberg? Hvorfor er du politiker? Hva slags makt du vil ha for deg? Hva er du for et grådig menneske? Ja. Ikke sant? Jeg kan spørre deg om mange ting. Ikke sant? Om ditt seksualliv, for eksempel. Om dine motiv på mange ting du gjør. Men her snakker vi om sak. Om et barn som blir drept. Jeg snakker også om sak. Og alt siden jeg var 15-16 år, har jeg vært politisk engasjert. Ja. Både i forhold som gjelder tredje verden, og i det jeg oppfatter urettferdigheter i Norge. Når det gjelder abortsaken, så har det slått meg at det stort sett er menn som står på barrikadene. Mm. At hvis man går til land hvor man har ekstreme abortlover, så er det ofte mannfolk som forsøker å holde sosial kontroll med kvinner. Det gjør man også i muslimske land, når man fisker ofre for voldtekten, ikke mannen som begår voldtekten. Ja. I denne situasjonen her, så kan ikke jeg huske en eneste gang at dere har satt søkelyset på de mannfolkene som setter uønskede barn på unge jenter. Jeg kjenner ikke et eneste uønsket barn. Et barn som er der er ikke uønsket. Et barn er et lite medmenneske som har rett til å leve. Og derfor stiller jeg ikke problemet sånn som du gjør. Det er det som er sagt. Og når vi menn står frem, så er det fordi vi har dårlig samvittighet på den måten jeg behandler kvinner på. Det er klart vi gjør. Men abortloven også er et uttrykk for en slik dårlig samvittighet. Mennene har gitt kvinner en slik lov for å kunne løse problemet selv. Hør, Marit Nyberg, hvilke konklusjoner vil du trekke videre på at det er stort sett menn som går denne kampen? Ja, det er det samme som jeg nettopp har sagt, at hvis du ser rundt omkring i alle land, så er det stort sett menn som går mot abortloven. Ja, det har vi da. Og det er kvinnene som har gått i bresjen for å få ikke flere aborter, og det vil jeg gjerne undersøke veldig kraftig. Ingen av oss ønsker flere aborter, vi ønsker flere aborter. Det gjør vi ikke. Men vi har ønsket at dersom man må ty til det virkemiddel å ta abort, så skal vi ha en abortlov som sikrer selvbestemmelse på kvinnene, og ikke overlater dette til abortnemnder eller leger å avgjøre. Marit Nybakke, mener du, holder du fast på at det er en form for undertrykking, at det er menn som kjører denne kampen? Ja, selvfølgelig er det det. Og det er derfor jeg også gjentatte ganger forsøker å sette søkelyset på årsakene til at vi får uønskede graviditeter. For jeg tror at det er der vi må sette inn søker, det er der vi må forsøke å jobbe. Vi må få ned antallet uønskede aborter, ikke minst blant unge kvinner. Og det er foruroligende at så mange kvinner under 18 år må ty til det å ta abort. Da skal vi ta en... Det er helt annet. Nå skal vi ta en Oslo. Hallo. Ja, hallo. Ja. Dette er Nina Leiset. Jeg ringer fra Oslo. God dag, du. Mitt standpunkt til dette her er at jeg er veldig imot metodene det brukes. På grunn av at de metodene de går mer ut over de damene som dette her vedrører. Fordi jeg har selv tatt en abort når jeg var 16 år. Og det gjorde jeg på grunn av, eller
altså jeg ble gravid selv med T-piller. Og jeg følte at det valget jeg stod der, jeg fikk veldig støtte og oppbakning, og jeg fikk vite alt hva dette dreide seg om. Jeg fikk kontakt med mødrehjem, jeg undersøkte alle mine muligheter for å klare å vite om jeg klarte å gi det barnet det det hadde behov for. Og det følte jeg at det ville jeg ikke ha gjort. Så den beste løsningen for meg, det da å ta og for som han kaller det, å fjerne det barnet. I dag så jeg alene. Jeg har to små barn, et på ett år og et på tre år. Og jeg angrer aldri noensinne for at jeg beholdt de barna. Jeg veldig glad for dem, men det fordi at jeg vet nå at jeg i stand til å ta meg av de barna, og at det og at jeg kan gi det de har behov for. Når du da hører og så i går disse prestene aksjonerte foran domkirken, hvilke tanker gjorde du da? Jeg synes det grotesk. Fordi at de damene eller jentene som går til det skrittet og tar en abort, de gjør ikke dette her som en lett overveielse. Det noe som for de fleste veldig gjennomtenkt. Og de føler, jeg mener, folk tar ikke bare abort for sin egen egoismes del. De gjør det også med tanke på barnet, fordi de vet at de kanskje ikke klarer å gi det barnet har behov for. Og de ser jo selv i dag hvordan det med barnevernssaker og alt sånt, masse barn som ikke har det godt. Og når man da snakker om, som man nevnte på i sted, at det ikke finnes uønskede barn, det mye, tror jeg, på grunn av at vi har et sånt nettverk og en sånn valgfrihet som vi har i dag, det at vi kan... Ja, men jeg mener at ikke noen barn uønsket, selv om vi tror det uønsket, for det har lov til å være til fordi det til. Vi kan ikke begynne å snakke om ønskede, uønskede medmennesker. Men har du... Jo, det greit nok det at du ikke skal ha uønskede barn, men det vil kunne bli uønskede barn hvis en kvinne må, mot sin vilje, gå gjennom et svangerskap og føde et barn, fordi hun ikke har noen andre valgmuligheter. Da skal jeg bare fortelle at vi har en meget sterk pågang på telefon 071 20 032. Vi gjør så godt vi kan for å ta imot flest mulig, men dere får ha oss unnskyldt hvis det virker som det opptatt i lange perioder. Nå skal vi hoppe fra deg også til Fagernes. Hallo. Hallo. Ja. Dette Bodil Wang fra Fagernes. God dag, Bodil Wang. God dag, ja. Ja, hører jeg. Nei, jeg støtter den aksjonsformen fordi at jeg synes at det så alvorlig å ta liv. At jeg synes det må spesielle metoder til for å vekke opp folk. Ketchup og dukker og ja, foran kongen og dronningen. Jeg synes det små ting i forhold til det som skjer i virkeligheten. Det synes det mye verre. Det må ta liv. Marit Nybakk, hva vil du si til Bodil Wang her? At hun er sikkert enig om at vi må prøve å stoppe eller få ned aborttallene, men altså jeg dypt uenig i at det denne typen virkemidler som fører til det. Og jeg tror som flere har vært inne på at man snarere støter fra seg befolkningen, og at man ikke oppnår hverken holdningsendringer eller det å hindre uønskede graviditeter på denne måten. Hvis Bodil Wang og Børre Knudsen og andre føler at de ikke når frem gjennom Storting og på andre måter, hva gjør en da? Ja, da forsøker man jo videre. Så tror jeg ikke på at man ikke når frem i forhold til Storting og kommunepolitikere og bydelspolitikere i forhold til det å sette inn virkemidler for å hindre uønskede graviditeter. Jeg tror det forferdelig mange som driver med sosialpolitikk som opptatt av og bekymret for at vi de siste 10 årene særlig har hatt en økning i antall aborter for jenter under 20 år. Tidligere var det jo gifte kvinner over 35 som tok abort, men i dag det unge jenter. Og det må vi gjøre noe med, men det tror jeg ikke vi greier å gjøre noe med ved å helle ketchup og kaste blodige dukker på en kirketrapp. Tror du det, Bodil Wang, at det hjelper? Ja, jeg tror vi tar et eksempel på programmet her nå, da, som sikkert mange hører på. Som får i hvert fall diskusjon og tanker rundt omkring, og da synes jeg men kanskje det hjelper litt. Ja, men tror du det hjelper da med ketchup og dukker? Ja, fordi at i og med at de mer tradisjonelle måtene blir ikke hørt av inntrykk av, så tror jeg kanskje at det kan hjelpe noe. Da skal vi til Eidsvoll. Hallo. Hallo, ja. Ja. Ja, det Inger-Marie Kokstad som ringer. Inger-Marie Kokstad, ja. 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 Så hører jeg. Jeg tror ikke det hjelper med sånne aksjoner. Hvorfor ikke? Nei, jeg må vel si meg enig med noen som ringte inn tidligere her, at sånne type aksjoner, det avstedkommer mer at folk blir, hva skal jeg si, de tar avstand fra sånne handlinger. Så du mener de burde lirke og lure og gå frem på en mer forsiktig måte, du da? Altså, de har et annet syn enn, altså...
än jag har då för exempel. Jag synes det är grejt att vi har en abortlovgivning och jag synes det är grejt att man har möjligheten till att kunna få ta abort i Norge. Hvis man men selvfølgelig ikke for enhver pris, og man skal selvfølgelig gjøre alt som man kan for å få ned aborttallene og alt det der. Så selv om det gjelder et ufødt barns liv, så er det snakk om grenser for altså, virkelig det? Altså, et ufødt barn kan ikke leve uten mors liv. Så derfor så er det, for meg så er det ikke så mye liv før barn er født, altså. Men du, når en brenner for en stor og viktig sak, så gjør vel de fleste av oss nesten alt for å vinne fram? Jo, det er jo tydelig at noen gjør det. Ja, jeg må spørre, tror du at vi har diskutert abort i Norge i dag, hvis ikke det har vært brukt noen virkemidler opp gjennom årene? At det har vært diskutert? For eksempel, har vi sittet slik og diskuterer i dag? Ja, det tror jeg. Vi får det opp, ikke sant? Ja, jo, det tror jeg. Ja. For det veldig mange som enige med deg, Børge Knudsen, at man ikke skal ta abort. Mm. Og de aller fleste som enige med deg, det jo selvfølgelig menn. Men Inge-Marie Kokstad, mener du at mener du for eksempel at det feil å gi de spalteplass i avisen som de har fått i dag og oppslag i radio? Ja, nå har jeg ikke vært ute og kjøpt meg noen aviser enn det, så jeg har ikke sett spalteplassen der, men vi lever i et demokratisk samfunn, ikke sant? Yes. Og dette med ytringsfrihet. Absolutt. Ja. Det er jeg tilhenger av, men jeg får noen ganger tanke på når jeg tenker på måten som Børre Knudsen og Ludvig Nøstad går frem på. Så får du masse spalteplass og sånn og sånn og sånn, men veldig ofte så blir den spalteplassen veldig positiv for Ludvig Nøstad og Børre Knudsen. I motsetning til for eksempel hvis ungdommene på Blitt aksjonerer imot noe de tror på, da blir spalteplassen veldig negativ. Men det er jo akkurat det samme som skjer. Har du inntrykk av Børre Knudsen at dere får mye positiv omtale i avisene? Jeg tok meg en tur inn på Blitt enda, og jeg tenkte at kanskje vi kunne... Ja, vi kunne ha noe å snakke sammen om, jeg er samfunnsopposisjonelle begge partene. Jeg ble kastet ut, vet du. Men jeg er litt opptatt av et spørsmål til Børre Knudsen. Nå var Nybakken så vidt innom det jeg sa. Det er jo mennene som råder veldig her. Nei, det er ikke det. Det er de som har skapt denne loven for å løpe under ansvaret. Det er helt opplagt. Ja, det er helt feil. Det er kvinnene i Arbeiderpartiet, blant annet, opp gjennom generasjonen. Ja, men dere er litt lurt. Vent nå. Ja. Som har kjempet fram en... lov om selvbestemt abort, ikke minst fordi tidlige pionerer i begynnelsen av vårt århundre så all den elendigheten blant arbeiderkvinner som fødte et barn hvert eneste år og som døde av tæring når de var 30 og hadde 11 barn. Vet du hva en gammel arbeiderpartimann sa til meg en gang? Hvis Høyre hadde gått inn for abortloven omkring 1900, så hadde de sluppet hele problemet å ha stort arbeiderparti i dag. Da hadde de løst sine sosiale problemer og drepe barn, rett og slett. Ok, vi skal fra Eidsvoll til Oslo. Hallo. Hallo, ja. Ja. Ja, jeg heter Bjørn Henriksen, og jeg er da far til fire. Kom igjen, Henriksen. Ja, i slike debatter, og det begynner jo å bli svært mange av dem etter hvert, så er det en ting som slår meg. Det blir slik at man tar mann i stedet for vold. Og jeg er egentlig for aksjonsformer, det frie ordet, at folk skal komme frem og ganske kraftig da, med sine meninger. Men jeg tror det at... både programledere og alle faller på fristelsen til å dra dette her om Børre Knudsen sin person og sin aksjonsform. Og at sannheten er den at folk egentlig ikke tør ta stilling til det Børre Knudsen sier. For det er jo veldig alvorlig. Jeg tror ingen av oss egentlig tør å tenke den tanken ut. Nei, men... Jeg har ikke problemer med å ta stilling til disse spørsmålene her. Det er ikke sant. Nei, jeg har et veldig bevisst forhold til abortloven, og jeg har først og fremst et bevisst forhold til det at vi må få ned aborttallene. Men Henriksen, det må være lov å diskutere virkemidler når det skaper oppsikt og vekker sterk debatt, og det er det vi diskuterer i dette programmet. Riktig. Ja. Men det er jo dette et spørsmål til Børre Knudsen, da, om ikke heller korridorpolitikk og slike ting vil føre lengre. Enn disse omtalte handlingene foran kirke og så videre. Du, nå skal jeg love deg en ting. Neste gang jeg kommer, så kommer jeg på Stortinget. Stortinget blir neste mål, og vi skal komme i korridoren og prate med dem. Ja. Men hva er det du vil be oss om? Jeg vil be dere om å stoppe drepingen. Ja, og hvordan vil dere gjøre det? Jeg må be dere om å ta ansvar og bruke blant annet NRK og vise hva en abort er for noe, og vise hva et barn er for noe. Hvordan vil du stoppe abort? Hvordan vil du få med aborttallene? Det å løfte frem barnet. Ja, et øyeblikk. Dette har jeg nå forsøkt å få svar på lenge. Hvordan helt konkret mener du at det norske samfunnet skal få med aborttallene? Nå skal du høre, vi har en veldig fordel til Irland. Vi får ikke ned på den måten. Du må gjerne komme til oss, da må du komme konkret til forslag. Vi har en veldig fordel i forhold til Irland.
Og den saken at vi nå på bar bakke, og vi har sett konsekvensene av fri abortlov. Og vi har begynt å innse at barn er barn. Har vi så veldig færre aborter før vi fikk Nei, men jeg sier bare at nå har vi begynt å se konsekvensene av det likevel. For mange kvinner sier til meg i dag, også inn i ditt parti, at abortloven en skandale, for det litt svakere den går utover. Jeg har snakket med kvinner inn i ditt parti som sier det samme som det. Abortloven virker ikke slik vi trodde om jenten skulle virke. Og der sa den. Altså, la oss si det slik. Nå er vi på bar bakke, og så sier vi dette må vi gjøre noe med. Ja. Tenk om vi hadde satset like mye på å opplyse om blant annet barn har bort egentlig er hva de gjør både med barn og med kvinnen. Like kraftig som gjorde når vi hadde for eksempel med tobakken. Og våget å arbeide like radikalt ja. Som gjorde når vi arbeidet med tobakken. La oss si vi gjorde det. Ja, det. Men da måtte utgangspunktet være at vi ikke trodde at det var et barn som ble drept, for ellers hadde vi ikke gjort det. Men her det flere år siden, faktisk den gangen vi hadde en amerikaner på besøk her, at jeg fikk ord for at man... fra statens opplysningstjeneste side, laget en nøkteren beskrivende abortfilm. Ja, det er enig med deg. Men det må være en film som er laget i forsvarlige former av helsevesenet. Men det, det er dette som vi ber dere om å gjøre det, og så holde barnet frem mot det. En gang er det nødt til å gjøre det. Nå må vi folk tro at det ljuger. Nå må vi ta inn flere telefoner her, og det er Ålesund som står på tur. Hallo. Ja, hallo. Ja. Ja, det er Oda Elisabeth Leivik Søringen. God dag, du. God dag. Jeg støtter han bare knutsen. Jeg synes det at... aksjonsformene hans er helt greie i forhold til det som skjer i virkeligheten. Hva er det som skjer i virkeligheten? Nei, nå er det 8 år siden jeg så den her filmen, Det tause skriket. Og den filmen den sitter som spikret i meg enda. Ja, har du vært på en gynekologisk avdeling? Nei, takk og fri. Hva er det som foregår? For jeg, altså, jeg har også sett disse filmene. Og jeg reagerte voldsomt på de filmene. Den siste filmen som ble laget, ikke den tause skriket, men den andre, den viste altså abort av et 19-ukers gammelt foster i en privat amerikansk klinikk. I Norge forekommer det praktisk talt ikke abort. Skal jeg fortelle deg hva som forekommer i Norge? På Haukeland sykehus blir det foretatt aborter på unger som er levedyktige, bare for at jeg har den syndrom. Ja, og det bør vi diskutere. Altså, hele problemet... Det bør vi diskutere. Det blir tatt opp, og ingen får gjøre noe. Jo, det er det. Jeg har holdt meg til å anmelde samme forhold til politiet, for at det blir drept. Og det er ingen som gidder å gjøre noe med det. Du, vi gjør det. For i hele debatten nå, blant annet om bioteknologi og kunstig befruktning og alt som ligger i teknologien, og fosterdiagnostikk, så er det klart at vi har en løpende diskusjon om spørsmålet, om vi i det hele tatt skal tillate at man tar fostervannsprøver og så kan velge abort. Oda Elisabeth Leirvik, du mener altså det er greit å bruke ketchup og dukker og alle virkemidler i kampen? Ja, for det blir brukt så mye fine ord på dette der fjerne barnet og graviditetsprodukt, ikke sant? For å få dette opp i media, og for å få folk til å diskutere det, og for å få folk til å skjønne hva som skjer, så synes jeg at tre ordene kan bruke sånne virkemidler. Vi skal si takk til deg. Vi skal ta inn Linde Snes også. Halloen. Ja, hallo. Ja, hvem har vi med nå? Dette er Borghild Løver. Du må være kort, Borghild Løver. Ja, jeg skal prøve det. Jeg har et spørsmål til... Nei, ikke noe spørsmål. Nå vil jeg vite, hva mener du om aksjonsformene? Ja, den er sterkt imot. Hvorfor det? Og jeg er imot. Jo, fordi at han utviser en sånn stor interesse for det ufødte livet i livmora. I stedet for å kjempe for eksempel gadebarnene i Sør-Amerika som blir skutt ned. Men han har jo tydeligvis lært noe av Sør-Amerika da, for han snakker jo om maskinpistole her for noen minutter siden. Barna i Sør-Amerika, de ligger meg også sterkt på hjertet, men jeg har en ting å gjøre. Og det er klart at, hva vet du forresten om hva jeg gjør eller ikke gjør for gadebarna i Sør-Amerika? Det interessante med gatebarna i Sør-Amerika er jo at du i flere av de landene også har en veldig restriktiv abortlov som den katolske kirkensabort. Ja, men likevel, man skal ikke drepe barn fordi de er uønsket, og det gjør de i Sør-Amerika, og det gjør vi også. Børre Knudsen, du har stort sett fått kjør i dette programmet. Folk tar avstand fra aksjonsformene. Gjør det noe inntrykk? Nei, det gjør ikke noe annet inntrykk at det får opp adrenalin litt, for jeg synes det er forferdelig urimelig at folk skal bakke opp og leine opp foran stedene hvor barna blir drept. Men blir ikke du på en måte litt mer tankefull når du hører de sterke ordene du får mot deg? Nei, jeg har hørt mye verre ting, og jeg har stått ansikt til ansikt med rasende mennesker veldig ofte. Og jeg er klar over at de blir rasende fordi de har holdt frem sannheten. Det er sannheten som ikke tåles, og folk går i forsvar. Hele samfunnet går i forsvar mot den tryggelige sannheten. Hva er sannheten? Hva er sant? Det sa Pilatus til Jesus også, derfor måtte Jesus dø. Og dette barnet sier også til deg, hva er sannhet? Jo, et barn er en sannhet. Ja, du burde faktisk vært inne på en gynekologisk avdeling og overvært både abortingrep og utstrappning. Det tror jeg Nette Børre Knudsen får anledning til, for nå må vi i alle fall...
si takk til dere to for at dere ville være med. Takk til alle som har ringt inn. Det blir et nytt aktuelt telefontema I denne kanalen neste fredag samme tid. Teknisk ansvarlig Bård Ole Grøtta, produsent Svein Smørdal, og her I studio Ola Stenvågnes. Nå klokka 11.